Hei, og velkommen til Soul Church Online. Der vi bringer Soul Church til deg, akkurat der du er. Du skal vite at du er velkommen. Følg deg fri og sving noe mer. Jeg vil se deg danse. Du skal vite at du er velkommen. For vi er her med Gud. Det er ingen like god som Gud. La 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 la. Hei, og velkommen tilbake til Soul Church Online. Yes, og bare før vi starter, om du har lyst til å støtte Soul Church-bevegelsen, veldig gjerne vips det nummeret som står under her på tabelen. Og vi har startet med en ny serie nå. Dette er episode 2 av den serien, og hvis du er greit på å se episode 1, så er det bare å klikke på den bjellen her. Og tema for episode 2 i dag er hedre mennesker. Ja, og det betyr da egentlig å heie på hverandre, som er det neste sangen handler om. Og her kommer heie på deg. Fra deg, men gå like bak. Så hvis du skulle falle, vil han gripe tak.
er det sånn at dette er den andre delen av den nye serien vår som handler om Sorcerer's 5 verdier. Temaet denne gangen er å hedre mennesket, og det er akkurat dette Malene skal snakke om veldig snart. Malene har gått i Sorcerer's hun også, og etter at hun har snakket så skal vi få høre Gå i fred, som er en av de nye sangene som er på Sorcerer's-plata vår, Sorcerer's 1. Hjertelig, hjertelig, hjertelig velkommen. Og så gøy å få lov til å være her sammen med deg. Selv om jeg gjerne skulle hatt deg foran meg her, eller sammen med meg. Men for deg som ikke vet hvem jeg er, så heter jeg Malene. Og jeg liker å anse meg selv som et soulchild. Faktisk så mye at her om dagen så satt jeg og tenkte på, når jeg dør, så skal jeg ha hashtag soulchild på graven min. Så mye soulchild er jeg. Så jeg gleder meg skikkelig til å være her sammen med deg nå. Og jeg vet ikke om du noen gang har tenkt på de ordene du sier, det som kommer ut av munnen din, fordi at det kan være skikkelig oppmuntrende for noen, eller så kan det på andre siden dessverre være veldig sårende. Og hvis jeg kunne få lov til å velge at alt jeg skulle si, alt som kommer ut av munnen min, er til oppbyggelse for noen andre, så ville jeg jo lett valgt det. Men sånn er det ikke alltid, dessverre. Men det er litt akkurat det jeg ønsker å snakke om her i dag. Det å hedre mennesker. Og jeg ønsker å ta deg med rett inn i et vers i Romerbrevet, som er av Paulus. Og det som er med Paulus er at han pleide faktisk å være en av de som forfulgte kristne mest av alle. En av de som sa mest dritt om kristne, om andre mennesker. Helt til han på vei en dag til å forfølge de kristne, så møtte han på Jesus. Han fikk et så sterkt møte med Jesus, som skulle forandre hele livet hans. Og den dagen i dag, hvor vi leser fra Romerbrevet, så er han faktisk en av de som er mest ivrige, mest på det å forsyne og snakke om hvem Jesus er. Og et av de versene som han skriver, det finner vi i Romerbrevet 12:10. Og der står det: «Vær elskverdige og kjærlige mot hverandre i søskenkjærlighet. Vær fremst i det å vise andre ære.» Og i et annet bibelvers, i en annen oversettelse, så står det faktisk «kappes om hedre hverandre». Så det Paulus sier her er at vi skal ha et kappløp. Vi skal krige om hvem som klarer å hedre hverandre mest. Det er helt sjukt, sånn egentlig. Og da jeg gikk på ungdomsskolen, så gikk jeg på friidrett. Og det innebar masse løping. Og alle vet at hvis du skal løpe en maraton, hvis du skal løpe et løp i det hele tatt, hvor du skal holde ut, så trenger du å få riktig næring inn i kroppen din. Det er ikke alltid at det å spise godteri, kanskje å hive seg godteri, er den beste løsningen hvis du har tenkt å... Hvis målet mitt er å vinne dette maratonet, eller dette løpet, så er kanskje ikke den beste løsningen for meg at jeg bare hiver innpå med masse godteri rett før jeg skal ut og løpe. Selv om godteriet smaker veldig godt. Så fort du har begynt å løpe, så kommer du til å merke at det her var slitsomt, og det var tungt, og du blir sånn uggen i magen når du spiser mye godteri. Og ikke bare det, men etter hvert så begynner du faktisk å innse at det var ikke verdt å spise alt det godteriet rett før jeg skulle ut og løpe. Og det jeg lærte da, det var at hvis jeg vil ha energi og overskudd til å gjøre det bra, så bra som jeg har kapasitet til å gjøre, så trenger jeg å få i meg den næringen som var best for at jeg kunne prestere det løpet som jeg kunne løpe. Og litt sånn er det med livet også noen ganger. At for at vi skal kunne løpe det løpet som vi skal løpe, så trenger vi å få i oss den riktige næringen. I direkte overført betydning så betyr det at hvis du og jeg ønsker å være gode på å se og oppmuntre og hedre andre mennesker, så trenger vi å få det fra et sted. For at vi skal klare å holde ut som et maratonløp, for at det ikke bare skal være sånn opp og så ned igjen, men at for at vi skal klare å holde ut. Fordi at hvis jeg hele tiden skal gå rundt og vente på at jeg trenger bekreftelse fra hun,
ja, men da har jeg det sykt bra. Da kan jeg si det mye bra til andre, sant? Men den bekreftelsen, den varer jo et sekund, og så går den ned igjen. Og hvis jeg hele tiden skal vente på at jeg trenger at en ny person kommer og bekrefter meg, jeg trenger at han sier hvor fint jeg sang, jeg trenger at hun sier det og det. Hvis vi hele tiden skal jage etter det, så blir det litt som det godteriet, for at det holder ikke. Og vi klarer ikke å løpe langt. Og vi skal se på tre enkle, konkrete verktøy som kan være med å oppmuntre deg til oss som troende. Jeg tar det på litt. Vi skal se på tre helt enkle, konkrete verktøy til hvordan vi som troende kan få i oss den næringen som vi trenger for å gjøre oss i stand til å være de som vi skal være og løpe det løpet som vi skal være, gjøre det løpet som vi skal løpe for å ære de menneskene rundt oss. Fordi at det er på samme måte som to venner, når to venner bruker tid sammen, så påvirkes de av hverandre, og de begynner å adoptere ting fra den andre. På samme måte så er det som oss når vi bruker tid med Jesus. Når vi aktivt bruker tid med Jesus, så påvirker han. Hans karakter, hans kjærlighet, det påvirker hvem vi blir i møte med andre mennesker. Så det første punktet jeg har lyst til å dele med deg, det er Guds ord. Hvis du har en bibel, så har jeg lyst til å oppmuntre deg til å lese litt i den. Bibelen er Guds ord. Det betyr at hvis du lurer på hva er det Jesus sier, hvem sier han at jeg er, hvor mye elsker han meg, så finner du i det her. Bibelen er Guds ord. Guds ord, det er Jesus sitt levende ord til deg og meg. Så finn ut hva Gud sier om deg, hvor høyt han elsker deg, hvor høye tanker han har om deg, hvor høye tanker han har for deg. Og når vi skjønner litt av hvor mye Jesus elsker oss, gjennom å for eksempel lese Guds ord, så blir det easy peasy å vise kjærlighet til andre mennesker. Fordi da har vi allerede blitt, vi har blitt så smittet av Guds ord, av Jesus, at i møte med nye mennesker så har vi da har vi med oss en del av han inn i det møtet. Punkt nummer to, det er lovsang. Og lovsang, det kjenner vi jo skikkelig godt til alle sammen som hører på her. Sett på en lovsang når du er alene. Sett på en lovsang med noen andre. Sitt og bare lytt. Hva er det de synger for noe? Hva er det vi synger om Jesus? For at det lovsang, det betyr helt enkelt å lovprise Gud. Og lovprise Gud, det betyr å vise takknemlighet og feste blikket vårt på hvem han er. Og når vi begynner å feste blikket på hvem han er, så begynner det å gjøre noe med oss og forvandle hjertene våre. Tredje punktet mitt og siste punktet er takkebønn. Begynn å takke for det du har fått. Familien din, vennene dine, lærerne dine, kollegaene dine. Begynn å takke for det som den ene personen sa til deg den ene gangen, som betydde skikkelig mye for deg. Fordi at det, i takknemligheten så gjør det noe med oss. Og det forvandler oss, og det gjør noe med holdningene våre. Og disse tre punktene som vi har sett på nå, når vi spiser av denne næringen som er av han, kontinuerlig, som betyr ofte og på en måte gjentagende, så blir den drivkraften vår til å løpe. Det blir som den sunne næringen som jeg spiser for å gi meg når jeg skal løpe, så blir Guds ord og hans sannhet, det blir næringen for meg når jeg skal møte andre mennesker. Og ja, vi lærer å kjenne hans ord. Vi lærer å kjenne hva han sier om oss. Vi lærer å kjenne hva han sier om andre mennesker. Hvordan vi skal være med andre mennesker. Og hans kjærlighet gir oss så mye næring av at vi kan gi det videre til de rundt oss. Vi kan faktisk få lov, og det er en glede, vi kan få lov til å ære de menneskene rundt oss fordi vi allerede har fått av han. Vi har fått av det som er her. Så jeg har lyst til å avslutte med et bibelvers som står i 1. Johannes 4,19. Vi elsker fordi han elsket oss først. Når du vet hvor høyt elsket du er, så blir tanken så fylt av det å elske andre mennesker. Det blir lett, uansett omstendighet, uansett bakgrunn. Så fyll deg med hva hans ord sier om deg, så kan du gi videre til andre.
Jeg har gått i Soulchurin i 7 år nå. Og før jeg begynte i koret så ble jeg veldig preget av at jeg følte meg annerledes, jeg passet ikke inn. Og til og med i egen vennegjeng så ble du sett ned på hvis du var annerledes. Og det ødela selvtilliten min, og det ødela meg rett og slett. Men så begynte jeg i koret, og jeg dro på øvelser, og så jeg at alle andre var seg selv. Og alle andre aksepterte alle. Og det var bare en stor familie, og jeg kjente på en sånn trygghet jeg aldri har kjent på før. Og jeg følte jeg endelig kunne være meg selv igjen. Tusen takk for at du ville være med her på Soulchurch Online sammen med oss. Og hvis du er gira på å støtte Soulchurch-bevegelsen, så er det bare å vippse det nummeret som kommer under her. Og hvis du er gira på å følge oss på sosiale medier, så er det bare å se linkene som ligger under her på Instagram og Facebook. Yes. Og så må du veldig gjerne abonnere på YouTube-kanalen vår og trykke på bjella ved siden av for å få varsling for hver gang vi legger ut en ny video. Kult. Ha det! Thank you.